Vi er direkte fra Studio Vrimlehallen i Kristiansand. Mitt navn er Helga Farestveit, og på vegne av Universitetet i Agder har jeg fått den æra av å ønske alle studenter, men særlig de som er nye, hjertelig velkomne til studiestart og til Sørlandet. I dag er første dag på et nytt og spennende år. Bare tenk hvor heldige vi er, som kan komme til et rent og flott campus. Vi kan gå på forelesning sammen og studere noe vi finner interessant. På biblioteket finner vi litteratur og arbeidsro. Og blir vi sultne? Ja, de skal bare kjenne hvor godt det lukter fra kantina. Nå skal de få møte universitetet sin rektor, Sunniva Whittaker. Hei Sunniva, velkommen. Hei. Tusen takk. Og gratulerer med dagen. Ja, takk for det. Det er et stor dag for hele UiA, dette her. Ja, jeg har sett flagget heist, og det er god stemning rundt om. Og hvordan ser det tilbake? Det er helt fantastisk. Vi stengte jo ned 12. mars, og siden den gang har det vært veldig få studenter på campus. Så dette er faktisk første gangen det er et sånt yrende liv, sånn som vi forbinder med det å være på et universitet. Og det er jo ikke alle universitet i landet som har fysisk oppmøte, men det har jo UiA valgt. Hvorfor er det så viktig å få studenter på campus? Ja, nei, vi vet at det å være på campus er utrolig viktig, både for trivsel og for læring. Det å bli kjent med medstudenter, bli kjent med de man skal ha som forelesere. Og det må man jo begynne med veldig tidlig, da, sånn at det ikke går mye tid til spill resten av semesteret. Men hvordan blir dette semesteret annerledes enn tidligere? Ja, for det ene så må vi jo belage oss på noe digital undervisning i tillegg til fysisk oppmøte på grunn av 1-metersregelen. Og samtidig så har vi jo også leid lokaler i både Kristiansand og i Grimstad, sånn at en del studenter vil ha undervisning utenfor campus. Så det blir veldig spennende. Så de vil sette mye større preg på bylivet enn de har gjort i tidligere år. Og nå er det jo mange spente fjes som ser på, og noen er jo kommet rett fra videregående. Og det er jo en overgang. Kan du si noe om læringsmiljøet på UiA? Ja, vi er veldig bevisst på at dette faktisk er en overgang, det å gå fra å være elev til å bli student. Så vi har på mange studieprogram har vi mentorer, altså litt viderekommende studenter, som da kan hjelpe de nye studentene med å få gode arbeidsvaner. Det mener vi er veldig viktig, for det er jo klart at når man er student, så må man jo jobbe mye på egen hånd. Og samtidig så er vi veldig opptatt av at studentene våre er en del av et kunnskapsfellesskap. Det vil si at de skal ikke se på seg selv som enkeltstående atomer, men en del av et større hele. Ja. Har du noe du vil si til slutt til studentene? Ja, først og fremst så er det jo dette med å følge smittevernreglene utrolig viktig, både for den enkeltes helse, men også for at vi skal kunne fortsette å ha et åpent universitet. Og så på mer lengre sikt, engasjer dere. Det er utrolig mye gøy som skjer på campus utenom studiene. Det er mange linjeforeninger, mange ting man kan engasjere seg i. Benytt anledningen, så blir dette noen av de flotteste årene i livet. Tusen takk, Sunniva. Så må du ha et godt år som rektor. Tusen takk. UiA har jo også et campus i Grimstad. Og Lea, hei. Hei, hei. Der er du, ja. Hvordan er stemningen i Grimstad? Det er veldig god stemning. Studiestart er en egen stemning og følelse. Nesten litt vanskelig å forklare, men det er spenning i lufta. Det er både folk utenfor campus og noen som også inn, og jeg ser fadderne gå rundt med fadderbarna sine. Så herlig. Du er jo leder for studentorganisasjonen i Agder, og kan du fortelle hva de jobber med? Studentorganisasjonen i Agder er interesseorganisasjonen for alle 13 000 studenter på UiA. Så man er automatisk medlem, og vi jobber for at studiehverdagen til hver og en av studentene skal bli enda bedre. Og vi får alle henvendelser og spørsmål om alt som er fra faglig, sosialt, studentrettigheter og det som er. Så vi er rett og slett studentdemokratiet på UiA, som man både kan bruke hvis man har behov, eller engasjere seg i hvis man har lyst til det. Og nå er det jo mange nye studenter som ser på, og
til alle disse nye, hva bør de tenke på? Det her blir en spennende tid. Det er en ny fase av livet, og mine 3 tips i dag er i hvert fall å ha øynene opp for mulighetene og gripe de sjansene man får. Det er jo så utrolig mye man kan lære på det. Og vær nysgjerrig, både faglig og sosialt. Bli kjent med nye temaer du ikke kjenner noe til, eller folk du aldri ville kanskje blitt kjent med vanligvis. Og 3, ikke vær redd for å feile, fordi det går som regel bra til slutt, og alle snubler litt underveis. Og så håper jeg alle sammen får en veldig god studiestart, et fint semester. STA er alltid her for alle studentene hvis det skulle være noe. Det er bare å komme og banke på kontoret, eller sende en mail. Og så håper jeg alle sammen finner sitt hjem her på Sørlandet, og ønsker dere selvfølgelig en god studiestart. Tusen takk, Lea, og lykke til med arbeidet. Kjære studenter og kjære ansatte. Hvis du for 100 år siden hadde fortalt en norsk bondesønn eller industriarbeider om dagens utdanningssystem, så ville de antagelig ledd av det. Men ikke fordi de ville vært mot det som vi har i dag. Tvert imot. De ville ledd fordi det var en utenkelig tanke at over 250 000 nordmenn i sin beste alder kunne frikjøpes i mange år for å studere, lese og realisere seg selv. Og det altså før vi hadde fortalt dem om fadderuka. Mulighetene vi har var en fjern drøm for dem, slik det fortsatt er for alt for mange mennesker i verden i dag. Jeg tilhører ikke dem som retter pekefingeren mot studenter som ikke flytter inn på lesesalen, eller mot de som tar seg en fest i ny og ne. Friheten du har i studietiden får du aldri igjen, så nyt den. Men det samme gjelder selve studiene. Dere har tilgang på vanvittig smarte folk. Dere kan dykke ned i et endeløst antall hyllemeter med forskning og litteratur i verdensklasse. Det er ingen plikt å være student, men et privilegium som dere aldri får igjen. Melk det for alt det er verdt, og ta grådig for dere av verden som nå åpner seg. Koronapandemien har vært en god påminnelse på hvilken frihet vi lever med i Norge i en normal situasjon. Om hvor mange dører som til vanlig står åpne for oss, og hvordan det føles når de blir stengt. Det siste halvåret har vist hvor viktig åpenheten i både praktisk og akademisk forstand er for oss. Og den har vist betydningen og verdien av kunnskap. For å takle pandemien og for veien videre. God studiestart, kjære studenter og kjære ansatte. Det var en hilsen fra forsknings- og høyere utdanningsminister Henrik Asheim. Og nå er vi tilbake i Studio Vrimlehallen og har med oss fadderstyreleder Kristina. Velkommen. Takk. Hei. Hei, hvordan er nervene? Nå er jeg veldig spent. Nå har dagen endelig kommet, så dette har vi sett frem til lenge. Så masse gode nerver i kroppen nå. Så bra. Jeg har sett det er noen som går rundt med disse røde t-skjortene, og der står det fadder. Ja. Så kan du fortelle, hva er en fadder? En fadder er en av våre mange engasjerte studenter som har meldt seg frivillig til å ønske våre nye studenter velkommen. Så de vil bistå med sosiale sammenkomster, og ikke minst svare på eventuelle spørsmål nye studenter måtte ha. Og nå har det jo vært litt spesielle tider. Kan du fortelle hvordan det har vært å planlegge studiestarten i år? Det har definitivt vært en utfordring. Vi har planlagt studiestarten 3 ganger nå, men nå er dagen endelig her, og vi er veldig fornøyd med det vi har fått til. Så hvordan blir studiestarten annerledes enn tidligere? Det blir litt annerledes i form av arrangementer. Arrangementene våre har kapasitet fra 50 til 200 personer, så jeg vil anbefale nye studenter og faddere å ta en titt på vår arrangementoversikt på Facebook-siden vår, hvor de da kan melde seg inn via påmelding. Så det er vel det som er mest annerledes i år. Men kan du fortelle da litt om hva som skjer her i Kristiansand? Ja, vi har et veldig godt og varierende program. Vi ønsker jo å ha noe for alle. Vi har blant annet en rebus i Spikeren i morgen. Den er veldig kjekk å få med seg. Der kan du møte ulike studentaktiviteter på EA, så du kan se hva du kan være med å engasjere deg i. I tillegg så har vi blant annet Utekino, som er en stor suksess hvert år. Og forskjellen i år er jo at vi da arrangerer den 2 ganger, sånn at flest mulig får det med seg. Så dette er bare noe av det spennende vi kan få med oss. Tusen takk. Og da må de ha en riktig god studentveka. Takk skal du ha. Vi har jo også et fadderstyre i Grimstad. Hallo? Hei. Der tok du telefonen, ja, det var bra. Hvordan er stemningen i Grimstad? Den er veldig fin. Det er masse studenter som vandrer rundt og blir kjent med campus. Så herlig.
Kan du fortelle litt om hvordan det har vært for fadderstyret i Grimstad å planlegge nå i denne tiden her? Det har vært veldig interessant. Vi måtte endre en del av fokuset vårt, for vi hadde planer om en del arrangementer, men på grunn av hvordan ting har vært, så valgte vi å heller sette fokuset på gruppene og legge opplegg som passer mer til grupper, som de kan gjøre mer hver for seg. Og kan du fortelle litt om hva studentene i Grimstad kan se frem til denne veka? De kan se frem til mye grillinger med linjeforeningene og sosiale opplegg. I tillegg så har vi en del konkurranser som vi har delt. Ja, men så herlig. Da får vi håpe at det blir fint vær, da. Så må du ha det bra. Vi krysser fingra. Ja, ha det fint. Ha det! Da sier vi takk til Linn Helen, og så skal de få bli litt bedre kjent med studentbyene. Kjære studenter. På vegne av Grimstad kommune så er det en stor glede å få ønske dere velkommen til byen vår. Vi er veldig glad for at dere har valgt å studere her i Grimstad. Noen av dere vil være her i flere år, og noen av dere vil muligens også bli værende etter at studietiden er over. Velkommen skal dere være. Dere er kanskje allerede kjent med at Grimstad har flest soldager i året. Flotte strender og friområder, også nær campus, og et sjarmerende bysentrum. Vi deler gjerne vår sjarmerende sørlandsby med dere. Og med 3500 studenter på campus her i Grimstad, så er jo studentene absolutt med på å berike byen vår. I år så vil mye bli digitalt på grunn av situasjonen med koronaviruset. Men UiA ønsker å legge til rette for at alle studenter også får undervisning i fysiske rom. Derfor vil studentene bli spredt rundt om i kommunen, også utenfor campus. Vi er veldig glad for det gode samarbeidet som er mellom universitetet og kommunen. Og vi tror at det er med på å gjøre Grimstad til en enda bedre studentby. Vi håper at dere vil bruke byen vår og det den har å by på, restaurantene, kaféene, kulturhuset og andre aktiviteter, og at dere finner gode møteplasser som gjør at dere blir en del av vårt lokalmiljø. Campus Grimstad er nytt og moderne, og det er kort avstand mellom studentene og arbeidslivet. Jeg håper det vil gi dere gode muligheter til å få det beste ut av studietiden her på Sørlandet. På vegne av Grimstad kommune vil jeg ønske dere lykke til med studiene, og hjertelig velkommen til Grimstad. Jeg håper dere får gode opplevelser og en god studietid ved Universitetet i Agder. Velkommen til byen vår. Kjære UiA-studenter, velkommen til Kristiansand, og et spesielt velkommen til dere som er nye studenter her i år. Som ordfører i Kristiansand er jeg både stolt og glad for at Kristiansand har et moderne og godt universitet. Jeg kjenner også UiA gjennom mange år som ansatt her, og vet at vi har både solide fagmiljøer, og ikke minst et mangfoldig og rikt studentmiljø. Som politiker så er det viktig for meg også å formidle at Kristiansand ikke bare er en by med et universitet, men vi ønsker å være en tydelig universitetsby. Og det innebærer at vi vil legge til rette for at studentene preger byen, og det betyr at det foregår et tett samarbeid mellom universitetet og kommunen. For å styrke dette ytterligere så er det i år opprettet et eget studentråd, hvor medlemmerne kommer både fra studenter, ansatte, studentorganisasjoner og kommunen. Og målet er å gjøre det enda bedre og enda mer attraktivt å være student i Kristiansand.
Så har 2020 blitt et annerledes år, også for Kristiansand og for UiA. Kristiansand var en av de byene som først fikk en bølge med koronasmitta, og på samme måte som i resten av Norge så ble hverdagen for de fleste drastisk endret, også studenthverdagen. Og det har blant annet medført en rask og stor kompetanseheving for ansatte i kommunen, når det gjelder digitale løsninger for undervisning og møtevirksomhet, men også mange andre endringer. Noe har selvfølgelig vært krevende, men jeg er overbevist om at mye av dette også vil bidra til nytenking og nye løsninger. Og det samme gjelder garantert også undervisning og læring på universiteter og høyskoler og på UiA. Så vil jeg gjerne bruke den siste delen av denne hilsen til å gi dere som studenter 3 utfordringer. For det første, ta sjansen på å være litt krevende studenter for lærerne. Nå blir det antagelig mer digital undervisning, men kanskje også mer undervisning i mindre grupper. Som studenter så kan dere være med å skape dynamikk og mer spennende dialog ved å utfordre lærerne. Våg å stille spørsmål og ta sjansen på å komme med egne meninger og tanker, både muntlig og digitalt. Da blir læringsutbyttet antagelig enda større. Det andre, Kristiansand er en spennende by, på mange måter, både når det gjelder kultur og natur. Vi har et av Norges flotteste teater- og konserthus, Kilden, som ligger på Odderøya. Her legges det spesielt til rette for studenter, og vi har et nytt, unikt kunstmuseum under bygging i samme område, kjent som Kunstsiloen. Og så har vi selvfølgelig mange andre mindre arenaer for musikk og annen kultur. I tillegg så har vi mye flott natur som jeg håper dere vil utforske og benytte. Byen har et omfattende nett av turveier og turmuligheter i alle bydeler, fra strender og øyer til skog og topper. Og et av de fineste turområdene ligger faktisk helt inn til Campus Gimlemoen og strekker seg mange kilometer innover, med badeplasser, sykkelveier og turmuligheter. Så det er den andre utfordringen min til dere. Gjør dere kjent med Kristiansands kultur og natur. Den tredje og siste utfordringen min er rett og slett bygg relasjoner og vennskap. Vær åpne for medstudenter og vær med å ta ansvar for å skape og bygge gode miljøer. Det vil gi dere verdier for resten av livet. Velkommen til Kristiansand. Vi har fått storfint besøk av Dagfinn Harr. Velkommen. Tusen takk skal du ha. Ja, hvordan har sommeren din vært? Helt bra. Så flott. Du er jo kommuneoverlege, og hva har du på hjertet til studentene? Jo, jeg har forberedt 1 minutts tale til studentene. Kan jeg holde den nå? Ja, du skal få lov. Kjære studenter som er kommet til Sørlandet, som faktisk har vært relativt koronafritt hele veien, selv om vi har vasset i turister. Mitt innlegg handler om 2 ting. Det er elementær nevrobiologi og smittevern. Den elementære nevrobiologien kommer nå. Vet dere hva speilende nevroner er? Jo, det er det faktum at vi mennesker vi kommuniserer gjennom øynene. Og derfor er alle digitale løsninger dårligere enn de analoge løsningene. Det er den første nevrobiologiske observasjonen. Den andre er viktigere, kjære studenter. Det er prefrontal cortex. Det er der 1-meteren vår ligger. Den ligger der. Og når alkoholen kommer, så kobles prefrontal cortex fra resten av hjernen, og den meteren den blir smalere og smalere. Dette bringer meg da over på smittevernet. For kjære alle sammen, vi er altså nå forskånet fra noe særlig koronasmitte her nede. Måtte det bare vare. Og hvis det blir mer smitte, så vil universitetet måtte bli mer digitalt. Og hva mister vi da? Vi mister de speilende nevronene, vi mister den nære kontakten, og det er søren meg verdt å kjempe for. Det andre er, hvis dere klarer å holde alkoholkonsumet nede på et sånt nivå at prefrontal cortex fremdeles er i førersetet, da har vi lykkes. Og da vil jeg si som Pippi Langstrømpe til slutt, dette har vi aldri vært oppe i, men det får vi helt sikkert til. Lykke til! Tusen takk, Dagfinn. Og da har vi kommet til veis ende for årets digitale åpningsseremoni. Musikkstudenter ved Kunstfakultetet står klare til å servere oss rytmisk musikk. Men først vil jeg si takk for at de så på, og nye studenter, nå må de kose dere, bli med på det som skjer. Hold på smittevernreglene, og lykke til med et nytt studieår. Carpool, vær så god. You don't perceive the world just like I do. You're always blameless. It's just the things
You don't need to play, I know